heter Trude Helén Hole og har jobbet med vin i 15 år. Nå skal jeg ut på reise i Europa og besøke vinprodusenter. Og med meg på tur har jeg også veldig mange spennende gjester, så følg med. I dag drar vi til Portugal, som i likhet med Spania har lang vintradisjon. I Portugal finner vi verdens eldste vinlover, og allerede på 1100-tallet var landet en av Europas viktigste vineksportører. Vi skal besøke produsenten Periquita, ikke langt fra Lisboa. Periquita er familiedrevet og har produsert vin i over 200 år. Nøkkelordene er innovasjon og tradisjon, og visjonen er sharing emotions. Høres ikke det deilig ut, eller? Med meg på tur har jeg Gaute Ormåsen, vinekspert Henriette Batt og Torgrim Holte. Hedmarkingen Gaute Ormåsen er vår talentfulle musiker. Gaute slo igjennom andreplass i Idol i 2003, og Gaute lar seg gjerne reddes av en kvinne om det passer seg slik. Torgrim Holte er en verdenskjent hypnotisør med egne TV-show. I Tyrkia ble showet Get Hypnotized sett av ikke mindre enn 20 millioner seere. Torgrim er både snill og grei, men ikke akkurat samenes favoritt. Jeg kan vel ikke så veldig mye om portugisisk vin, men Hva som er det spesielle med det portugisiske, det vet jeg ikke, og det håper jeg skal lære her. Det er derfor jeg er her. jeg regner med at den er god, og at man blir glad av å drikke den. Jeg er spent på hva han har på lager, han sjefen her. Skal vi en vinkjeller, kanskje? Jeg håper jo å få både sett litt av kulturen, få smakt god vin, smakt god mat, kanskje treffe noen hyggelige folk, og så lære litt mer om historien bak. Hvis vi får litt rødvin i dag, så blir jeg sikkert veldig glad. Eventyret Periquita begynte i 1834, og grunnleggeren var José María de Fonseca. Periquita er en svært innovativ familiebedrift som har utviklet nye metoder på flere områder, også når det gjelder å drifte miljøvennlig. Welcome to José María de Fonseca. This is the oldest table wine company in Portugal. And we started in 1834. And I'm a member of the 7th generation of the family. So it's always been a family business since the beginning. It started with Mr. José María de Fonseca, who is the founder of the company. He was not born in the wine business at the time. He was actually a mathematician. And he came to this area. He was collecting some debts. And as part of that debt, he collected some vineyards in this area. Med sin utradisjonelle innfallsvinkel til vinyrket ble Mr. Fonseca en pioner innen vinfaget. Han brukte sine matematiske kunnskaper til å beregne optimal avstand mellom vinrankene for å få best mulig eksponering for sol, og var generelt en foregangsfigur som ved sitt banebrytende virke innen vin mottok flere kongelige utmerkelser. Because in a bottle it's a lot more difficult to interfere with the quality of the wine inside the bottle. And the other one, using a bottle, he could put the brand name, and that's how Periquita was started. That's the first bottling machine in Portugal. They would put the wine on top of here, and then they would open this, and they would bottle wine here. 4 bottles at a time. Very fast bottling machine, as you can imagine. Yes, and shouldn't we go? Tasting, yes. Of course. How can we bring this back to Norway? I don't think Can you put it in your suitcase? Yes, I think so. But maybe you can transform it into a small bottle. Hypnotize it. Her inne ligger muskatelvin som har reist sjøveien over ekvator, noe som gir en helt spesiell smak på grunn av eksponering for forskjellig temperatur og fuktighet. And when are you going to release them? We're not going to release them. My children will decide it. You have to hypnotize me to release it. I have an idea. I have a boat. It's about 50 feet. How many casks can it fit I think without going to the bottom? No, it's already 25,000 kilos, so I think I have enough space for 3 of them. Jeg kjenner litt ærefrykt.
vin er jo min religion, så for meg er dette en enorm opplevelse. You start to fill up my heart with Emotions. emotions. Yes, I mean it. Because this is history. Yeah. I love history, and this is strong. It's about family and about generations. And about life. This is about people. Yes, of course it is, but for me, wine have become a lifestyle. I love it. Yeah. I really love it. Dør jeg her i dag, så er det verdt det, rett og slett. Omgivelsene her hos Fonseca er fantastisk vakre, men også praktiske. Her har de bygget opp en vingård som brukes til å eksperimentere. And these are the main red varieties and main white varieties that we work with. In here you have 12 different varieties. Antonio tar oss med til et spesielt sted i vinkjelleren. Her er nemlig stedet hvor Periquita døper sine medlemmer i den hemmelige vinklubben de har. Every year we invite about 10 new people to join the brotherhood. Henriette is member of the brotherhood. Spindelvev og edderkopper hører med. So are you responsible for the house cleaning? If it's like this, it needs to be like this because the wine is good, so we cannot change anything. Yeah, the spiders If the spiders are here, there's a purpose for the spiders. That's healthy. They are part of the ecosystem of this winery. Periquita har over 30 000 besøkende hvert år, og besøkende er en viktig del av deres markedsføring. Nå er vi inne i den delen av vinkjelleren hvor de eldste vinene blir lagret. How old is the wine in here? About 1880. That's amazing. So this is a very special cellar for us. Disse vinene er det bare englene som får smake. The black color on the walls, that's in Angels here. share. They stay The angels here take in, their share out of the wine. But they stay here actually for 30 years in the barrels. De andre går videre, men jeg skal ta en liten prat med seniorvinmaker, Mr. Domingo Fonseca. Mr. Fonseca er sjette generasjon i Periquita-dynastiet. Han driver firmaet sammen med sin bror og sin nevø. We try to keep the tradition, or some tradition, but always bearing in mind that the company must go forward. So we have to move forward, we have to be open-minded. We cannot rely on saying, well, my uncle used or my grandfather used to do this, so let's not change it now. We have to change it. If the consumer wants this, and if I don't like it, it doesn't matter. I have to go with the consumer. Otherwise we will not sell. Periquita har åpenbart forstått hva som skal til for å dele litt passion. De selger 12 millioner flasker vin i året og er stor på eksportmarkedet. Men noe av det som forundrer meg mest er at de også er stor i Italia. Our rosés, Lancers, goes very well with pizza, or with spaghetti, or that type of food. So it's a big market for us. So they need some emotion. Yes. Together with their pizza. Sharing emotion is your saying. What do you mean by that? Trying to share with the consumer what we feel about wine. Behind this glass, it's a lot of work. Behind these walls, there's a lot of work. And we want to share those emotions with the consumer. We want to show them it's something that we live on every day. Det ligger mye passion bak det å lage vin. Mr. Fonseca lager selv superiorviner som er viner etter hans hjerte. I can put to work what's in my mind. And a while ago I said that we go with the consumers. But on that super premium range, it's me, that's my signature. That's how I think wine, how I think I should show a wine to the consumer, showing part of myself. Those are my babies. Yeah. You have some superior wines for us now that we could taste. Yeah, sure, why not? Let's do it. Should we go? Yeah, that's it. Good. Okay, go with Periquita White, 2010, made with one Portuguese varietal called Arinto.
which is very high in acidity, fruit acidity. Orange flowers, reminds a little bit of honey. And it's melon, apricots, yes. Kjente på de duftene, det måneder jeg som mor. Helt sprøtt. Taste very much. Yes. Okay, the rosé. The rosé Periquita 2010, same variety as with the red, picked earlier, so that the alcohol is lower than the regular, the red one. Trying to get away from candy, like. Yeah, not so sweet. Not sweet on the aroma. Get away from it. Very elegant and fresh. Yeah. Rosé har en tutti frutti, sweetness. Ja, denne vinen så ut til å få litt smak, gutter. Da får vi se om den røde er like bra. Flue I vinen. That's mine, that's for me. That's yours. That's okay. Don't worry. You told me it's a part of the Part of this having a fly. I've been in Thailand. This is 2008 vintage Periquita. We changed the bottle, changed the label, went back to the old label, old bottle. Especially red wine. What's making it is happy, it's kind of happy. At the same time, it's light. Neste uke fortsetter vi vår vinreise I Portugal. Vi får blant annet smake på vin som er lagret I over 80 år. Vår gjester viser sterk konkurranseinstinkt I vintesten. Jeg er ikke lov med hjelpemidler her. Og det blir premiere på Gautes nye musikkvideo. Sunday is a